Vi befinner oss ved DEFAs hovedkontor på Slepen, rett utenfor Oslo. Det er en særdeles varm sommerdag, sannsynligvis over 30 varmegrader. Og en del av våre konkurrenter opplever at laderne deres derater. Det betyr at de blir for varme, og de må redusere ladeeffekten og dermed øke ladetiden for å kunne fulllade en bil. Da vi startet utviklingen av DEFA Power, så satte vi oss som mål at våre brukere aldri skal oppleve redusert ladeeffekt, det vil si derating. Vi startet den prosessen med avansert dataassisterte simuleringer og lærte oss to tiltak. Det første er at vi har utstyrt laderen med veldig robuste elektronikkomponenter. De tåler høy temperatur i utgangspunktet. Det andre er basert på det faktum at ladere er gjerne fullstendig innkapslet i plast, og noen tilfeller også plastkapsling på innsiden av plastkapslingen. Det kan man se på som en termos som varmes opp fra innsiden. Vi har derimot nøyd oss med ett lag plastkapsling, og så har vi montert inn en aluminiumsplate som står i direkte fysisk kontakt med det varme kobberet på innsiden av laderen. Når vi setter i gang lading da, så vil varme transporteres fra innsiden ut og spre seg veldig effektivt over hele aluminiumsplaten. Så monterer vi laderen på en veggbrakett, som noen av dere allerede har funnet ut, så er den full av slisser. Den ser ut nærmest ut som en sveitserost, og det er for å kunne slippe luft igjennom og forbi. Den luften tar da med seg varmen ifra aluminiumsplaten. Og på den måten så har vi sørget for å utvikle en lader hvor dere aldri kommer til å oppleve derating.